Hei, da skal vi se på Bayes formel, hvor vi bruker den som en regneformel. Det var første nivå av hvordan vi bruker Bayes formel. Anta at vi ønsker å regne ut den betingede sannsynligheten for at begivenheten A gitt begivenheten B. Så spør vi oss selv, er det enklere å regne ut den omvendte sannsynligheten, nemlig sannsynligheten av at B gitt A? Hvis nei, altså hvis det vanskeligere å regne den omvendte betinget sannsynligheten, så bruk den vanlige formelen for betinget sannsynlighet. Men hvis ja, bruk Bayes formel. For da ser vi at hvis den er enkel å regne ut, så kan vi bruke den akkurat i formelen til å beregne den betinget sannsynligheten for A gitt B ved hjelp av den betinget sannsynligheten for at B gitt A. Dette eksempelet husker vi fra en tidligere video hvor vi skal gjøre tre trekk fra en boks med 6 røde og 5 blå like store kuler. Og vi trekker 3 kuler, og det er uten tilbakelegging, og resultatet ble 2 røde og 1 blå, som vi ser her. Og så spør vi, hva er sannsynligheten for at første kula var rød? Så vi kaller B begivenheten at vi trekker 2 røde og 1 blå, som før. Og den andre begivenheten er at den første kula var rød. Så det vi spør etter er A gitt B, nemlig hva er sannsynligheten for at den første kula var rød, gitt at vi trekker 2 røde og 1 blå. Vi spør, er det enkelt å regne ut den omvendte, der vi har snudd de betingede begivenhetene? La oss prøve å uttale hvordan hva den B gitt A sier for noe. Sannsynligheten for at vi har trekt 2 røde og 1 blå, gitt at den første kula var rød. Så hvis vi nå har trekt 1 her, en her og en her, og den her er rød. Da kan vi tenke oss at hva er da sannsynligheten for at den ene blir rød her, og en blå her? Eller omvendt? Ja, det innbiller vi umiddelbart er enklere. Ja. Hvorfor det? Når vi ser vekk fra den, for at vi har jo gitt at den var rød, så vet vi at vi har 10 kuler igjen i boksen. Og legg merke til at nå som vi har fjernet den første kula, så er ikke det viktig hvilken rekkefølge vi trekker de røde og de blå lenger. For det var jo det som var spørsmålet i utgangspunktet, at den første kula er rød, da trenger vi å ha rekkefølge. Men på de to andre her, ingen rekkefølge. Så med andre ord, vi kan bruke binomialformelen for å telle gunstige del på mulige. Og antall mulige måter å trekke 2 kuler på ifra 10, det er 2 times 10. Så det var den. Antall mulige å trekke den røde kula på, da vi vet at vi har en rød borte, så er det 5 røde igjen. Så vi har 5 røde. Og så har vi 5 blå da. Ja, da er det 5 times 1 for å trekke den røde, ganger 5 times 2 for å trekke den blå. Her brukte vi da multiplikasjonsregelen. Regner vi ut dette med kalkes, så får vi at svaret blir 5 nideler. Så denne var enkel å regne ut. Fordi gitt at den første kula var rød, så ble
problemet kraftig redusert. Så vi skal bruke Bayes-formel. Og den vi har regnet ut nå, det den av Bayes-formel. La oss se hva vi får. Så her har vi Bayes-formel, og så setter vi inn for B gitt A, 5/9 som vi regnet ut. Så det vi må regne ut nå er sannsynligheten for A for første kula var rød, og sannsynligheten B for at vi trekker 2 røde og 1 blå. For å trekke 2 røde og 1 blå, så totalt så har vi, skal vi gjøre 3 trekk, så det er da 11/23. Så det er da totalt mulige utfall vi kan velge mellom. Nå er det 6 røde. Og vi skal trekke 2 av dem, så det er 6/22. Og så skal vi trekke 1 blå, som er 5/21. Det var da B. Regner vi ut dette med kalken, så får vi 5/11. Hva er sannsynligheten for å trekke det første kula rød? Jo, vi vet at det er 6 røde i totalt 11 kula, så den er ganske enkel. Det er bare ett trekk, så det er 6/11. Så nå kan vi da sette inn disse der, inn i formelen, så får vi 5/9 ganger 6/11, det var fra A, og 5/11 var fra B. Her ser vi at vi kan gjøre noen strykninger, den, får vi 6/9, som er det samme som 2/3. Og gå tilbake igjen og se på videoen tidligere, når vi ikke brukte Bayes-formel, så vil dere se det at dette her ble mye enklere. Selve telleoperasjonene som vi gjorde var mye enklere. Og det var fordi at når vi snudde den betinget begivenheten her, så slapp vi å tenke på rekkefølge, fordi at da kunne vi bare anta at den første kula var allerede trukket, og den ble rød. La oss se på et annet eksempel. Husker dere dette eksempelet her, hvor avhengighet kan gi overraskende resultater? Så vi hadde et par som hadde 2 barn. Og vi antar at det er like stor sjanse for å få gutt og jente ved fødsel. Vi får vite at det minst ett av barna er en jente. Og hva er da sannsynligheten for at begge barna er jente? Så når vi tenker at en av de barna er en jente, så tenker vi umiddelbart at ja, det er jo 50-50% sjanse for at det andre barnet er jente. Men det er da ikke riktig. Det er 1/3. La oss se om Bayes formel kan brukes her. Så vi kaller igjen B, er da den informasjonen vi får, nemlig at minst av et av barna er jente. Så er det A, som vi er ute etter, nemlig om begge barna er jente. Det oppgaven spør om er sannsynligheten for at begge barna er jente, gitt at minst en av barna er jente. Altså A gitt B. Men igjen så spør vi oss om den motsatte betinget begivenheten. Nemlig B gitt A. La oss prøve å uttale hva B gitt A er for noe. Jo, B det er et minst et av barna er jente, sant? Det var B. Gitt A, der begge barna er jente. Vel, tenk igjennom. Gitt at begge barna er jente, hva er sannsynligheten for at minst en av meg er jente? Det er åpenbart 1. Så svaret her er at ja, det er mye enklere å bruke Bayes lov her, fordi at den snudde sannsynligheten her gir 1. Så vi vet at den der er 1, og det forenkler jo oppgaven kraftig. La oss se hva vi får. Så her har vi Bayes formel. Satt inn for 1 for den som vi regnet ut. Igjen da, så må vi regne ut P av A og P av B. P av B er ganske enkelt. Minst et av barna er jente, det er 3 muligheter.
Enten så får du jente-gutt, eller så blir det gutt og jente, eller så blir det jente-jente. Så det 3 av 4 utfall. P av A, begge barna jente, det bare en måte å få 2 jenter på, jente-jente, ut av 4 totale muligheter, nemlig gutt-gutt, jente-gutt, gutt-jente og jente-jente. Så det 1 fjerdedel. Innsatt så får vi 1 ganger 1 fjerdedel, dele på 3 fjerdedel. Og her ser vi at vi kan stryke 1 fjerdedel, 4-tallet, og vi får til slutt 1 tredjedel. Og igjen så anbefaler jeg dere, ta en titt på den tidligere videoen og sammenligne disse 2 måtene å regne på. Som dere ser, så vil Bayes formel gi en mye enklere måte å regne ut den betinget sannsynligheten. Så med andre ord, Bayes formel kan brukes som en god regneformel og forenkle regnestykkene våre dersom den omvendte betinget sannsynligheten er enkel å regne ut.